Representanten Solhjell nevnte ikke da han snakket om fordelingsmeldingen, at det lever 74 000 barn i det som betegnes som langvarig fattigdom, under en regjering som skulle avskaffe fattigdommen. Nå det allment akseptert at arbeid til flere, det vil utjevne forskjeller, og det vil kunne redusere fattigdommen. Jeg vil gjerne spørre representanten Solhjell om hvilke tiltak han vil sette inn, særlig under de omstendigheter vi har nå ute i verden, for å skape mer trygghet for at det blir en innovasjon, at det blir en kunnskapsutvikling, at konkurransekraften økes. Finnes det noen virkemidler fra denne regjeringen, andre enn å øke skatten på de som skal lage disse arbeidsplassene, som skal avhjelpe fattigdommen? Ja, det et svært viktig spørsmål, og på viktige områder så nettopp regjeringens nærings- og innovasjonspolitikk bidratt til en formidabel vekst i sysselsetting og nye arbeidsplasser i Norge. Altså, jeg skal ikke stå her og liksom si at det bare regjeringens fortjeneste at det har vært en fantastisk vekst i sysselsettingen de siste årene, men hvis det ikke hadde vært vekst i arbeidsplasser, så jeg rimelig sikker på at representanten Flåtten og andre fra opposisjonen hadde gitt regjeringen skylda for det. Og jeg mener det også henger sammen med viktige deler av politikken. For det første, en god skole, barnehage, høyere utdanning, yrkesopplæring, altså det at du legger et godt kunnskapsgrunnlag gjennom hele livet. Veksten i forskningsbevilgninger viktig for fremtidig verdiskaping og næringsutvikling. Og på begge de områdene så har vi enda mer som gjenstår for å legge grunnlaget for et vekstkraftig næringsliv fremover. Så vil jeg jo trekke fram behovet for innovasjon, for å for eksempel gjøre staten enda smartere, gi muligheter for ny vekst innenfor bransjer som telemedisin, som omsorgsteknologi, der det stort utviklingspotensial for Norge. Når presidenten forsøker å bruke klubben, så har det en sammenheng at det står 4 nuller på den klokka foran der. 3 nuller. Ja, så det greit å holde et lite blikk på den.